Nå lager vi en sketsj. Og i den sketsjen så skal jeg være bare-assed. Jeg skal ha rumpa bar. Men jeg kan jo ikke ha skrittet bar, hva jeg si. Det ikke lov. Så det vi har finnet på at vi lager en susp. Av gaffateip. Av gaffa. Det vi kan gjøre at du tar en gaffateip som du tar rundt sånn. Og så henger den i den. Det blir... For da slipper du å rive av det, ja. Men du skjønner ikke, Karl, for det, vi skal filme bakfra undervinklet. Det ballene som du ikke skal synes. Ja, men har du ikke... Da må jeg brette den her under ballene og ta bak ballene. Ja, sånn er det. Det er det jeg må gjøre. Jeg ser den. Jeg må liksom... Det må være en susp, så den må liksom være bretta inni. Ja, riktig. Her er ballene, og de skal liksom være inni. Vi holder den. Ja vel. Den har ikke vært i bruk enda, så det får være greit. Det er et hår på den. Men... Det er ikke pakkes inn som en liten gave. Ja. Som en stor gave. Som en normal gave. Som en liten gave. Ja. Det var dagens frokost. Rett i dass. Kalsånen til Carlet. Kalsånen min. Inntatt av dyr. Ja. Jævla dyr, ass. Og så bare begynner å gå. Så ser du på meg hele tiden. Ikke ser ikke han. Og så ser du på posen. Jeg er skjedd. Ja. New seat. Yeah, like that. Og så går du. Ok. Og så reager. Nå har Ole gått for å prøve den hjemmelagde suspen, laget med gaffateip. Dette er noe vi bruker for å ikke bli arrestert, først og fremst, fordi det er ikke lov å gå og blotte seg midt på gata i Oslo. Vi har finnet en bakgate som ikke er alt for mye folk, men det er fortsatt en del folk, så dette blir spennende. Og så står den på maten. Det er jo verden. Han står på maten og spiser den samtidig. Han står... Tenk om vi skulle gjort det, ja. Det har vært vanskelig. Tenk om vi stått på pizzaen og spist den samtidig. Det har vært vanskelig. Ja. Ja, da... Er du klar? Da har vi deployet sketchkittet. Som da består av masse gaffa, en pose og mer gaffa. Og så har jeg denne posen her som skal liksom simulere at den henger og dingler fra min penis. Er den for lav, eller? Jeg tror den er litt lav, altså. Det er det jeg tenkte på i sted. Ja. Ja, det blir bra, altså. Så når jeg liksom skal ta den av, vet du, så bare... Ja. Det er ikke så jævlig godt. Oh my god. Pass på å ikke få med noe når det river. Ja, du fikk den da. Den er til salgs på eBay. Snart. Ja. 500 000 kroner. Finn.no. Finn.no, ja. Og rumpe er veldig morsomt. Rumpe er morsomt. Jeg føler rumpe er morsomt. Rumpe er ganske morsomt, altså. Særlig når det ikke liksom... Det er ikke noe spesielt fin rumpe. Det var en morsom sketsj å filme. Møkkadur.